Her står jeg sammen med to ferske verdensmestere, Maiken Caspersen Falla og Ingvild Flugstad Østberg. Gratulerer! Tusen takk! Det var samstemt. Ja, jeg har et team i dag. Hvordan er det å ta VM-gull sammen her i Fallen? Ja, det er så gøy. Jeg og Ingvild, vi har trent utrolig mye sammen. Vi har kjent hverandre lenge, vært på lag lenge, pushet hverandre hardt, og jeg føler... Er det ei som gjør meg bedre hver eneste dag, så er det Ingvild. Vi har blitt bedre og bedre på hvert år sammen og pushet hverandre. Så å stå her og få en sånn prestasjon sammen, det er så stort og det er så utrolig gøy. Hvordan synes du det er å bli verdensmester sammen med Maiken, Ingvild? Nei, det er som Maiken sier, vi har jo kjent hverandre så lenge og ja, pushet hverandre på utallige treningsøkter. Og Maiken er en kjempekonkurrent og en kjempevenn og lagvenninne. Og ja, at vi klarer det her sammen, det er utrolig gøy, og vi var sammen i 2013, og da ødela jeg, så vi fikk i hvert fall en liten revansj i dag, og jeg fikk sjansen når Bjørgen står av, så var jeg nervøs og hadde lyst til å prestere, og jeg følte jeg leverte det jeg hadde i dag, og Maiken er helt rå, så vi kan stå her med denne her, det er jo helt sykt. Vil dere høre hvordan det hørtes ut for det norske folk da dere ble verdensmestere, så kan dere snu dere og se der. Maiken er like ved målstreken. For to år siden ble det en sur, sur fjerdeplass. Nå blir det gull til Ingvild Flugstad Østberg og Maiken Caspersen Falla på en helt suveren måte. Sverige kommer tilbake og tar sølvet, men i dag hadde ikke Stina Nilsson en mulighet. De norske var rett og slett for gode. Det er maksimal ut. Ja, hva sier dere nå? Nei, det er kult det. Det var bedre jubel enn jeg hadde følt på forhånd. Jeg hadde ikke planlagt den så bra, men jeg så glad ut da. Det var bra. Jeg tror ikke jeg jublet så mye. Jeg kom igjen. Nei, jeg husker ikke. Ingrid, vil du se rykket ditt også? Ja, det kan jeg jo gjøre. Hva tenkte du her, Ingvild? Og hva tenkte du, Maiken? Fikk du med noe av det her? Ja, jeg sto og så på. Var det her siste gangen eller andre gangen? Andre. Andre gangen, ja. Ja, vi hadde jo planlagt, og ja, det var litt bedre enn jeg trodde, egentlig. Nei, vi hadde planlagt å gå på andre og tredje runden vår, og vi visste at vi kunne mørne de andre, og vise at vi kunne klare det her sammen. Jeg var veldig glad, da. Dere må gå videre, mange som vil snakke med dere. Tusen hjertelig takk, og nyt følelsen. Takk.